Norge, et vakkert land med et rikt dyreliv som byr på mange utfordringer. Og denne uken kom det rekordmange søknader om fellingstillatelse på ulv. Naturvernforbundet reagerer sterkt på at stadig flere fredede ulv blir skutt av hensynsløse bønder. I denne sammenhengen venter vi nå på Kroppens Håkons appell til den norske presse rundt denne ulvestriden. Venter alle dere på meg? Mine tanker går først og fremst til de rammede, nemlig sauene. Ulven har en enorm lungekapasitet, og vi kjenner til en episode der ulv faktisk har blåst hus over ende. Både stråhus og trehus, men ikke murhus. Det ble for mye selv for ulv. Mine tanker går først og fremst til storulv og lilleulv. Personlig så har jeg aldri vært så veldig opptatt av lilleulv. Han er en liten rakker som roter det til når storulv endelig har fått de tre små grisene opp i gryta og står der klar med salt- og pepperbøsse. Denne pressekonferansen er avsluttet. Takk for at dere kom. Jeg har jobbet ut i valg til Kevin nå. Jeg har gruppe sin kommentar til publikket. Du får se Kålberg til valg til Kålberg. Jeg får det spørre Martin Kålberg om.